Her står jeg, Charles Jensen. Og da jeg liksom Helena Løfgren. Det sinnssykt, altså. Det her helt sinnssykt. Du, kunne du også tenk, kunne tenk deg, og bare tenk på det, og bare... Nei, herregud. Jeg kommer til å være i nærheten av henne der. At det går an. Og var så fin. På så lang avstand. Ja. Herre Jesus.